Olli, hva jeg blir mest grepet av her i kveld? Her i kveld? Ja. Nei, du slår meg kun... Eller alltid, egentlig. Ja, nei, du slår meg kun fyr som blir grepet av ting, generelt. Nei, jeg blir grepet av kunsten, Olli. Ja vel? Ja. Vet du hva slags kunst som griper meg aller mest? Hei da, opera kanskje? Sang? Nei. Skuespilleri. Ja, ja, ja. Dramatikk. Oi. Sterke, gripende dialoger som fanger de mest menneskelige øyeblikkene mellom to skjebner, Olli. Ja. Ja, da kommer du til å elske det her, i hvert fall. Jeg håper det. Hello. Oi, nå ikke Olli her nå. Det var jo pussy, han pleier alltid å stå her. Øy og mørk. Nå skal det lages film. Lag en gripende scene mellom minimum to karakterer. Det du som skal spille alle karakterene. Scenen må foregå på begge sider av streken. Jeg må først spille denne, og så denne. Hver side må filme separat, ellers står du selv for manus og regi. Scenen må vare i maksimalt 30 sekunder. Beste scene vinner. Wow. Oh. Det morsomt. Wow. Hæ? Jaha! Jeg veldig klar for å bli grepet. Ja. Veldig. Hvem skal gripe meg først? Nei, jeg tenkte at vi kan begynne med Ingrid. Ja. Jeg hiver Ingrid rett i det, og måten jeg har gjort på altså at de filmer den ene siden først, deretter den andre siden, og så har du jo selv ansvar for å time de to sidene, at de fungerer sammen. Vi ser på deg først. Jeg tror det skjer. Men gripende kan jo være, ja. Jeg tenker jeg må ha noe blod og så tårer. Men jeg skulle ønske at jeg kunne ha noe Celine Dion-musikk i bakgrunnen. La, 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 la. La, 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 la. Hvis den kan ligge under, da tror jeg det blir forferdelig trist. Kjære søster. Ja, du har en søster, Ingrid. Jeg ble kidnappet på fødestuen og har bodd i en kjeller i Chile hele livet. Og så rømte jeg og klarte å finne ut hvem jeg egentlig er. Din søster. La, la. Og nå jeg på vei til deg, men det ikke sikkert la, jeg rekker fram, for jeg har tuberkulose. Men mitt største ønske er å komme hjem. Komme hjem til deg! Ja, det var veldig bra. Og en gråt. Og for en deilig musikk, da. Var det ikke nydelig? For en trist musikk. Oi. Ble du grepet selv av dette? Jeg har alltid drømt om å spille liksom, i sånne scener på Nationaltheatret med abort. Og bare, ja. Men det blir så overspill, og det... Nei, du vet hva, jeg synes det var all in. Ja. Det er bra. Er du klar for mer? Jeg er klar for mer. Jeg tenkte vi kunne ta en titt på litt i samme sporet, men fortsatt ikke. Vi titler på Nora. Ja. Ja, hun gjenskaper en ikonisk scene fra Hotel Cæsar, og jeg vil at dere skal legge ekstra merke til det velspilte like på høyre siden. Å, nå gleder jeg meg. Det første jeg tenker er å lage en klassisk remake av den legendariske scenen Jens August på dødsleie. Til Britt, eller hvem det var. Her er jeg død, her er jeg Jens August. Det er akkurat det jeg skal gjøre. Hei. Så fint du her. Takk for at du valgte meg. Det var det vel like som stjal scenen. Ja, det var helt fantastisk. Jeg fikk ikke med meg hva den andre personen gjorde i hele tatt. Var det sånn jeg så ut som lik, altså? Det var det, altså. Og hørtes ut, ikke minst. Ja, jeg klarte ikke å holde meg. Nei, du hiksta. Stendig lattekrampe. Vi har flere, Petter. Du leker med både karakter og uttrykk. Og... Nei, det her er en ordentlig kosestund. Jeg griper. Ok. I rute. Scenen igjen. Tagningen.
Er toget i rute? Ja. For første gang i år? Men det betyr at altså, jeg kan både rekke jobb, hente barna i barnehagen og besøke min døde mor. For første gang. Ja. Er det bra med deg? Har du fått pungblokk? Ja. Ferdig. Det er jævlig bra. Det var kjempebra. Tenkte du at det ble litt for gripende at toget var i rute? Ja, det var for, ja, for første gang. Ja, så da la du inn ballebrokk for å balansere det litt. Ja, for å få det litt biffet opp på slutten der. Ja, det er fascinerende. Og dristig satsning også å ha med en sånn dokke. Ja. Når var det vi sist ble veldig grepet av dokker? Og er ikke det stadig vekk man har grepet av dokker? Er det stadig vekk da? Er det det? Snakkende postmann Bamse. Ja, skal mye til for å gjøre meg grepet da, altså. Men nå hadde han jo fått pungbrokk da, så det var det. Det var klart å hjelpe litt. Ingar, nå skal vi se på deg. Er det noe du har lyst til å si om det du skal... Jeg aner ikke, jeg husker ikke oppgaven. Nei, vi får se om folk... Bare glede seg. Er det bare glede seg? Ja, ja. Bare glede seg. Herregud. Ja, da skal jeg altså spille... En liten åpningsscene i Peer Gynt, da, mellom mor Åse og Peer Gynt. Per, du lyver. Nei, jeg gjør ei. Hvorfor banne? Så bann på at det er sant. Det er sant hvert evig ord. Fy du tør ei. Alt i hop er tøv og tant. Vest ved gjen din. For så renner du bak et ordeholdt for stukken. Han var borte fra ånden, så grov i snøen. Prøv å få meg bilt inn at det ordet tar så... Jeg gjemte meg. Nå, hvor traf du så den bukken? Så husker jeg ikke noe. Er det cirka 30 sekunder? Takk. Husk at du stikker etter siden. Helt usikker. Jeg er litt usikker på hvilke nye oppdrag du får nå, Ingar. Jeg er usikker på. Hva synd at karrieren skulle stoppe her. Nei, ja, men altså, jeg er pensjonist også, det er greit. Jeg synes det var gripende på en spesiell måte. Jeg utvider gripende begrepet. Ja. Vi har en igjen, det er Jørnis. Vi har jo en igjen, ja. Jørnis. Det er det vi har. Hva skal vi se nå, Jørnis? Humor er veldig gripende for meg. Norm MacDonald, han døde jo i fjor. Så da vil jeg gi en hylles til han ved å hylle min favorittvits av Norm MacDonald. Oh, ja. Oi, flott. Tagning 1, scene 1. Vi skal. Nei, men hallo, nabo! Nei, men hallo! Du, hva er det du egentlig jobber med? Du, jeg er professor i logikk, jeg. Hva? Professor og logikk, ja. Hva er det for noe? Nei, altså, jeg ser at du har et hundhus, da kan jeg anta at du har en hund. Mm. Ja. Og da kan jeg anta at du også har en familie. Ja. Og hvis du har en familie, så kan jeg dra en slutning på logikk om at du er en liten heterofil mann. Ja. Ha det bra! Ha det bra! Ha det bra! Ha da! Møtte han nye naboen, jeg. Du, hva er det han egentlig jobber med? Du, han er professor og logikk, han. Oi, hva er logikk for noe? Hvordan skal jeg forklare logikk? Har du et hundehus? Nei. Da er du en homo. Kutt! Wow! Det var bra! Jeg synes det var riktig bra løst, ja. Tusen takk. Det var jo en ett minutts vits som jeg måtte pakke inn i 30 sekunder. Den kom over som vits, og den har et godt sluttpoeng. Det er jo en veldig god vits. Nei, jeg synes dette var gjennomført med bravur. Ja, det var det. Absolutt nydelig. Poeng da. Som sagt, jeg må jo utvide grepet-begrepet litt grann her, men nei, jeg synes ikke det er det enkleste å gi poeng på, altså. Hva er det som grep er minst, da? Det blir jo den dokka. Pungbrokk? Ja, der finner jeg liksom ingenting. Som er for meg i hvert fall. Jeg er ikke i målgruppen antagelig. Nei, jeg tar den på meg. Jeg er ikke i målgruppen, så du får ett poeng der. Den ga deg mindre enn åpningen på Peer Gynt? Ja. Den ga meg mindre, ikke mye mindre. Nøyaktig ett poeng mindre enn åpningen på Peer Gynt. Så det er to poeng til Ingar på den. Og så får... Nå har jeg nesten bare glemt det Lene like som må... Men egentlig så husker jeg det veldig godt, og det er derfor du får tre poeng på den, da. Rett og slett fordi du blir liggende der og hikste og le. Så da er det to, det er to, og da er egentlig de to beste igjen, vil jeg si. De skilte seg ganske klart ut her. Ja, jeg vet jo hva, jeg gir 5 til deg, Engelsk, og du får 4. Ja.